Ok, så tok jeg de der figurene som jeg normalt har, som alminnelige sånne lyshåra jenter, litt sånn Goldilocks. Så liksom hakket jeg hodet av henne. Så her tar jeg livet av henne på 10 forskjellige måter. Vil dere se det igjen? Her blir hun spist av en hund. Og så her hun spist, ser du? Her har hun liksom fletta som stikker ut da. Og ser du? Hun har tatt livet av seg. Så her det en overdose. Oi! Hodet eksploderte av, ja. Du har smørt hodet utover. Liksom har byttet hodet med halsen, ikke sant? Yes. Kanskje jeg har sagt nok? Jeg helt besatt av antall. Ikke sant? Jeg tenker sånn, hvor mange trenger jeg liksom? Det mange som kanskje har bra planer, jeg har ikke plan. Jeg bare tenker, ok, jeg må så mange ruller. Faren jo at det blir veldig slitsomt. Og at jeg ikke orker mer, tenker sånn, herregud. Men på den annen side så det jo sånn jeg driver da. Lever stille og rolig, altså mye støy i bildene, kanskje. Inneklemt støy. Det jo egentlig sånn jeg Inneklemt støy, ja. Det veldig lite smale temaer jeg driver med. For noen år siden, når man hadde alle de der drukningene i Middelhavet, så kom det liksom hele tiden opp nye tall. Og så det ikke ut som noen hadde tenkt å gjøre noe med det, alle visste hva som skjedde. Så prøvde jeg å liksom legge det inn i veggen, inn i tegningen i papiret. Og så var liksom invaderingen av Ukraina, hvor man liksom da ser for seg liksom, hva det man egentlig har vært redd for selv. Du kan jo ikke liksom tegne andres lidelser eller skrekk, men hva det man redd for, hva det den der følelsen av frykt. Det å liksom kunne gå på en bussholdeplass og ikke komme hjem, komme tilbake, det ligger jo litt i titelen. Ikke sant? At man forventer en eller annen forsikring om at jeg kommer tilbake igjen, uansett hva du gjør da. I folks generelle liv, liksom. Det en forsikring om at jeg ser deg til middag, liksom. Vi ses litt senere. Ok. Hvordan gjør man den fortellingen? Det synes jeg har vært litt sånn nødt til å knekke, faktisk. Men hvordan transportere den frykten ned i papiret? Jeg har noen veldig sånn bra figurer som jeg kunne bruke. Og så tenkte jeg, ok, hvis jeg tar da skipperen og Olivia, så brukte jeg henne som en slags sånn forteller. Og da på en måte klarte jeg å kombinere det, introdusere de inn når de går og plukker opp biter av lik og lemmer og sånn i skogen. Og da funket det litt. For da kan blomsten begynne å gråte, og tårene spruter, og det renner litt over. Og da ble det litt fint. Altså dette bare pulver, pigmenter som ligger på papir. Jeg jobber akvarell hjemme, og så disse her, fordi de her kan jeg ikke gjøre noe annet sted, for det så grisete. Jeg har 3 barn, og så da en mor som har bodd der, og vi har bodd sammen, så da liksom de mellomrommene, all den jobbingen har foregått. Så for å kombinere det, ettermiddag, før middag, før kaffe, etter kaffe. Og det litt fint, for det en sånn veldig feminin måte å jobbe på fra gammelt da. Antar jeg vet ikke. Kanskje ikke. Det var veldig lite belegg for hva jeg sier, vet du. Jeg bare driver på med dette. Det ser jo ikke helt bra ut. Det kan jo hende at jeg bommer, at lidelse ikke lar seg tegne. Nei. Da bare begynner jeg på nytt, da. Skal vi se. Jeg har en annen sånn. Nei, det ofte når det blir for konkret at det går feil. Da liker jeg det ikke. Og så andre ganger så blir jeg jo veldig overrasket når jeg tenker sånn, nei, nå blir det for liksom funny, liksom. Alle de avrevne hodene blir liksom plutselig nesten sånn tegneserieaktig. Men det blir jo litt sånn mumitrollet nesten her, ikke sant? Men det jo bare en tegning uansett, så det gjør jo egentlig ikke noe. Men jeg kjenner noen ganger at hvis det blir for realistisk, så kan jeg skamme meg litt, faktisk. For liksom hva det man driver med, ikke sant? Prøver liksom å uttrykke det vriene folkemordet utrensing, og så automatikken i det, og størrelsen og grymheten i det. Jeg vil ha det som at du kommer inn, og at det ser ut som et repetitiv tapet, og så kanskje kommer du nærmere, og så ser du liksom litt hva det Og da det noe liksom uendelig repetitivt over liksom avrevne armer, hender, alt disse tingene som sånn rester.
fragmenter, liksom. Det litt sånn som jeg selv, repetitivt, gjør det samme hele tiden. Det gøy å se om det blir bra. Det må jo bli bra, for faen. De må jo ikke se glad ut. De skal se helst litt sjokkert eller død ut. Da. Du ser problemet at alle ser ut som selvportretter etter hvert også. Ja, nå blir det bra, for nå begynner det å ligne på moren min som barn, så da kan jeg drepe den etterpå, tror du. Så moren min jo skotsk, og så, hun har vært en veldig viktig, hun fremdeles en veldig viktig, ja, menneske i livet mitt, kan man si det. Hun det nærmeste jeg har. Hun var en veldig god maler. Så jeg besøker henne hver dag etter jeg har vært her, så drar jeg innom henne, for hun nå måttet flytte på et gamlehjem, etter at vi har bodd sammen hele livet. Så det nesten som å ha 3 barn med mora si. Det har jeg. Det har vært fint, det da. Men så ble jeg jo dement, og det krevende. Da mister man det litt. Det jo det å være dement. Det å miste alt. Miste forten og en del andre ting. Men det såpass mye av henne inne der. Det sier jeg til henne. At hun sitter inne der. Den kul ennå. Kul, ekte kul. Noen jo det, født med det liksom. Bra person, bra. Jeg har et jævlig rått bilde som henger inn. Det første dere ser i utstillingen. Det et lite bilde som ganske ikke sånn veldig bra tegning, men helt ok. Og der står det «The Gifted Child». Du kan ikke si det om deg selv. Det som å si at jeg jævlig talent, at jeg jævlig god på noe. Men det ikke spesielt bra, men den gjør meg fremdeles litt flau, og det synes jeg et godt tegn. Og så det meg og mutteren, og hun sitter sånn veldig langt bak, og så jeg liksom... Jeg sånne Ullevål sykehusklær da, som et barn, ikke sant? Jeg var mye innlagt. Og da hadde vi sånn stripete klær. Du får når du lå på Ullevål i gamle dager, som sånn, ser litt ut som fangedrakter. Og det var jo innleggelser, ikke sant? Du jo innsatt. Så tenkte jeg sånn, kan jeg vise dette? Det jævlig flaut. Det var som første gang jeg lagde tegninger av meg selv på kortison. Det tok veldig lang tid å kunne vise, fordi du blir så deformert når du spiser mye medisiner og sånn. Du blir sånn deformert, og du får sånn dint stort måneansikt, og ingen liker deg. Du liker deg ikke selv. Jeg går ikke ut. Jeg ser ikke andre, jeg vil ikke bli sett. Jeg vil ikke utsette andre for det heller, fordi du manisk, ikke sant? Du skammer deg så klart, gjør du det? Når du ikke i orden, liksom. Første gang jeg lagde de tegningene, så syntes jeg det var vanskelig å vise det, fordi jeg synes det var liksom... ingen bryr seg, for å være helt ærlig. Ingen som bryr seg. Men det angår jo meg når jeg sitter i det, så angår det jo meg sterkt. Jeg har veldig tilgang til det jeg lager. Det bare detter ut, fordi jeg kan bare bruke hva som helst rundt meg, ikke sant? Og så... Jeg har aldri sittet og klikket fart. Jeg håper sånn knøtt, vet du. Det det stedet jeg har det mest fredelig. Det lager en eller annen form for mening, da, ikke sant? Å jobbe meditativt, holde det gående, forme det, redde det, se hva som skjer. Se hva som skjer, ikke sant? Det gøy, da. Og så plutselig, oi, faen. Ikke sant? Det jo veldig gøy å gjøre det, ja. Hva ellers skal jeg drevet med? Jeg skjønner ikke hva folk driver med. Ja, så det et sted å være. Kanskje det så flatt at dette bare et sted å være, ikke sant? Det ganske gøy å leve uansett, da.
Skulle ønske jeg egentlig fikk en runde til, for det så mye jeg skal ha gjort hele tiden. Jeg har lyst til å begynne å male og øve meg på det og gjøre masse ting. Dette en av de få knepene jeg kan lære bort. Det dorullknepet. Og det var... det dorullknepet, da. Jeg synes det artig å være i livet, altså. Så det litt hake, da. Det sånn for alle? Jeg vet ikke. Det en krise å være i livet. Man gruer seg at det går over, liksom. Jeg tror vi ferdig. Den der ferdig. Så vidt jeg ser. Du bare vet at når det ferdig, det jo ikke noe mer igjen. Et mesterverk, så klart. Neida. Dette 2004. Det var på Nasjonalgalleriet, og det var helt umulig å ikke si ja til. Jeg hadde akkurat fått et tredje babyen. Han var 6 uker, og så tenkte jeg kan ikke gjøre det. Det går ikke, jeg kan ikke jobbe på det nivået her, eller størrelsen. Men da var det bra, for da ordnet du sånn barnevaktpenger. Da var jeg kvinnelig kurator som skjønte at man må jobbe selv om man får barn. Ja, ikke sant? Da trodde jeg dette var stort. Da det jo lite. For meg var det poeng å breie meg litt. Og så stod vår mannlige kollega med en vegg rett utenfor rommet med 3 ganger så stor, 4 ganger så stor. Og han hadde en gallerist og da stod han og gråt i armene til galleristen. Og galleristen omfavnet han. Jeg tenkte, faen meg, jeg må rekke Kiwi, tenkte jeg. Jeg må hjem. Så jeg dro rett opp med sånn bleiekort til Kiwi. Gamle mor, vet du. Gamle mor. Nå blir det liksom en sånn fin rytme i det. Så fort det å lage en utstilling. Det tar 3 minutter. Åh, svær da. Jeg skjønner ikke hva det Skal vi pirke den? Åh! Ok, ha det.